Prince of Fjord, som er sendt 3-4 lengder til nummer 2, Rock Danse. 3 City Code I føringen har en føringen til nummer 1, Heavy Go Dandy. Utvendig for den nummer 5, IKC Fiction, lenger ut nummer 6, Madi Banja. Så følger 4 Prince of Fjords 2, Rock Danse. Hesten midt I svingen. Det de to favorittene, 3 City Code og 1, Heavy Go Dandy. Heavy Go Dandy har fått en fin rygg, legges ut I angrep. Med der nummer 3 City Code, nummer 1 Heavy Go Dandy, 5 IKC Fiction. Lenger ut I banen kommer også Rock Danse, men har et stykke fram. Nummer 3 City Code har vært I føringen hele veien City Code. Da kommer nummer 1 Heavy Go Dandy sammen med nummer 5 IKC Fiction. City Code har en lengde, Heavy Go Dandy nærmer seg meter for meter, men det nummer 3 City Code som gjør det, men det blir en lengde til Heavy Go Dandy. En positiv 5.